Jeg gleder meg ekstremt mye til å komme på Skrei-festivalen. Der har jeg aldri vært før. Skrei er en fisk. Det er det. Veldig rart at jeg skal møte opp der. Jeg som trodde helt fram til for 2 uker siden at ansjos var en frukt. Og det har jeg nå lært er en fisk. Oi, der er det en fisk. Det så jeg ikke nå. Så veldig perfekt bakgrunn. Men Skrei-festival, I'm so excited to see y'all. And big kisses and big hugs. And see ya.